Jeg vet ikke hvordan nekv vi har vi har lett at træt til sånn her som jeg har tås om. Men jo, det er anker lydel ting. Hinne bei innsløyne har nå vært så lenge. 1 time og 40 og 1 time og 48. Det har en 4 time. Anke nyrskriva til bare bant ut på sannom. Så dette er ting som jeg har huksa øyla nekvom. Og jeg sutje tøytningen avvisen her. Legg merke til at ta i Paulus og i 4 Korint 11. Minner teg av ter fyrskipaner som han er givet av dem. Så, og i 4 Korint 11 kommer han til fyrskipaner, breibrøding, til sjående en fyrskipan. Men den første som han nevner, det som stender i 4 Korint 11 tror. Men jeg vil haft til å vite at høver hvers mans Kristus, og høver kvinnonar mæveren, og høver Kristus god. Hatt den første, og ta jeg hukse om det, jeg hukse om det i Gjørskvaldet. Så det 2 stø her Paulus lærer om familjene. Det Efesus 5 og Kolossebrevet 3. Og i bavun tøymen støvenen etablerar han myndeløygan fyrst. Og det er så ikke her, han kommer inn av fyrskipanar, han etablerar myndeløygan fyrst. Han skilur kinene sunter, mæveren i konene. Det skulle du vite. Og Peter, i 4 Peter, tror til han undervis om det samme. Så sagt det samme her, han etablerer bøyna ved han tåsar om til at mennene skulle elska sine koner. Det stendet sørste rettjene, og i øysen til Paulus. Det som stendet fyrst til at konene skulle djeva seg under sine menn. Og sagt du, utan at det hender, utan til å etablera hver iver og hver under, hver støyrer, hver høtte og hver skal djeva seg under, så roeløyge. Og det årsøkjen til den roeløygen vi søtja og i samfunnet i det, og i tjonabånden i det, til at Satan hever djøgnen av oss instanser, djøgnen landet, ikke bare fjellmidlaner, men laugav og alt, fylla alt sånter. Du først til rådgjeving, eller du først anker knokkrått rådhøyd innan heimetjader. Og som kallar seg familjerådgjeva og ditten og datten, badna, vernd og alt. Det så antikristligt, og det som det lærer, og det som det vil implementera, det den røyna gift. Den øynasta minstrum, den øynasta mynden, den øynasta løsnen, den retta løsnen som for alt rikka til Guds løsnen. Og det varst du det som Paulus skriver? Det blivit skrift. Peter kallar brøv Paulus fyrir skrift. La meg begynne av tog. Nå har vi langt nevnt forskjellige ting, og vi skulle lese til tingene jeg har nevnt. Dette bare innløyende. Peter skriver om brøv Paulus Og i 17 Peter, tror fra 15. Og råkne at lengt med vår herre frelsa. En ta som okkara hot elska i brauer, Paulus, og sånne samsværende vi visdommen honom given, hever skriva tikkun. Som òsne i ödlun søynun epistlun, ödlans brøv, talande uithøymun hese ting,
Og i kvarjon det somme ting torfør at vera skilt. Kvarje tøyr som avlarder og avstøvuer brongla. Og så tar gjerra øysene vi hinar skriftenar. Ser sjálvun til øyeleggingar. Her sørst du til at han, Petur, tåsar brøv Paulusar, epistlar Paulusar, som til det var lise for okkara hot elskar brauere, som skilja det ikke som branglada, som de øysene gjerra vi hinar skriftenar, the other scriptures, ser sjálvun til øyeleggingar. Så Petur roknar brøv Paulusar langt her som skrift. Det vet vi jo. Og point her i samme kapittel 3, vers 2, kunne vi lesa. Fra vers 8. Henda annan epistel hot elskavo. Skriv I nu til tikkara. Og I bavon kvarjon vet ikke opp tikkara røyne hoar. Vi bruker av endurminning. Tid med å være minnoer årene som var tala I avur. Hinnen høylav og profeton. Og bøye tja okkon, apostlon herrans og frelsarans. Her hever du gamla testamentet og nudja. Tid med å være minnoer, minnet du nå, det som profetene skriva, og Jesaja, Jeremia, Ezekiel, Zakaria, Malakia, Atlertøy, til kjenna til det med å være minnoer årene som var skriva I avur, eller tala I avur, av hinnon høyla og profeton, og bøye tja okkon, apostlon, herrans og frelsarans. Her sørst du profetaner og skrifter apostlana, soi, hette det som setter framfyr dykon. Og det det som kom ned til okkara. Og du sagt, Petur roknar brøv Paulusar som skrift, som branglansar brøv, som det østen gjerra vi hinar skriftnar. Østen I hinar. Det vil si, brøv Paulusar og østen skrift, du det var østen gjert vi hinar skriftnar. Så det sagt du og I skriftene. Sagt du nakka og I skriftene? Har du lyst I skriftene? Eller du bare en spotter av lorstor? Skamma det så av! Nu færer vi dator til 4 Korint 11. Det sitter menn som elstar som ikke vita ut eller inn I Guds åre. Ikke utan tar slå opp I en bibelleksikon. I øye ånga bibelleksikon, det som suttje I åren. Det stendte jo her. Paulus her skulle minna det og andre forskrifter som jeg pryser til kun brøver at det minnas til moin og alle tingene og halda fyrskipan der. Og så kommer han til der. Og den første han sier valda pyramidan. Det det første. Hvis vi nå færer til Efesus 5, og I Efesus 5, du kjenner Efesus 5, til å håpe. Hvis du har kjent denne Bibelen, så måste du kjenne Efesus 5. Her som Paulus tåsar om tjonabandet, ekta konuna og ekta mannen, og kyrkjena og Kristus, heter en mynd hvert annet. Og du vet at det byrjar han på fra vers 22 og ut. Og hvordan byrjar det? Hva det første? Vi sa jo Janne, den første forskriften, første fyrskipanen Paulus nevner til myndeløgje. Og hva myndeløgje viktig? Du kan stå ikke utan myndeløgje. Det er ingen øynt, det er ingen skipan, det er ingen rau, det hanger ikke sammen til å løses opp utan du har myndeløyga, utan du har høverskap,
og kropp og bøyn. Hva er så høtte? Hva er høtte jo i snir? Og i fyrirtuggen her som jeg arbeid her, akkurat stjåre dag i 2013, og så søvde vi tvær her, og søvde her i 8 år, og vi silte faktisk bare vi en deiseglare. Det var bare vårt vårt, og så var det bare til jeg var skratt, vi da øyne til 2 måneder etter, så snærer vi lidelen om. Men så finner vi, så hendte det at onkel menn kom inn, og kjøpte fyrdøkene, og da kom man løsle her til en nevnt som møttes og alt det her. Og da kom man en stjøtten, støyring. Og så brøttes alt. Og nå 3 år gingen, og nå anna skild. Nå lever fyrdøkene atter. Jeg får ikke spille løyer i fyrdøkene. Jeg vet mot snidgjeve ut her, jeg får til arbeids, jeg har hatt mot bor, jeg gjør mot. Blant dem ikke på hit. Det er etskilt. Det er etskilt, og da er det bare etskilt. Og så løs er det i familjene. Mæveren er høtte. Mæveren er høtte. Mæveren er høtte. Vi leser her i Efesus 5 fra vers 22. Her begynner han. Hva sier han først? Ektakoner. Undergjeve tikkun sjálvar i fyrir tikkar egn og ektamånen som herranen. Hæ? Hatt det første? Han kommer inn av tjonabandet og han etablerer myndelaga bøyna veien. Så sier han, tog at ektamæren er høvur. Ektakonunar, enn ta en så Kristus er høvur kyrkjunar, og han er frelsare ligamsins. Tessvegna, enn så kyrkjan er undergivin i fyrir Kristi, så løys veri ektakonunar fyrir sunnen egn og ektamånen og i ötlun loton. Så sier han, ekta menn, elskje ekta konur tykkara. Hatt det døgnaste som de forstanda. Men hatt det kommer i ærerest til Paulus, og hatt det kommer i ærerest til Guds åre. Hevet hu eina konu som er et opprøstrar samt asen. Så ringt det bare være gau vi henne og være elskande vi henne. Du er nødt til å sette henne på plass. Og hvis hun ikke forstender til at hennes plass er under, så er det konstant strøy. Då er det grunnleggende at hun skal gjøre seg under, og ikke to. Du visste det til at hun ryser opp og to gjør det under. Så vil to et urbøyna skvatt, og hun vil et opppumpa asen av en gjerarver. Og en devolfylt heks. Hon vil ljaut og tu vil av lukkeligur. Jeg vil se nekvar menn på handamatan. Røyma dår nøy, mennin røyma ikke. Men tar så ikke bløyger og kjetter og av lukkeligur ut. Jeg vil ikke der hava det. Jeg vil se at det er. Tid konefalk fer jo lese til gra bøybel. Og ta i ditt aktana. Takk om vi kallar deg kristnar. Takk om vi kallar deg godsøtande. Takk om vi kallar deg høylajar. Ekta menn elsker ekta konur tykkara, enn ta som Kristus òsni elska i kyrkjuna og gav seg sjálvan. Hatt er mannsins at djeva seg sjálvan. Og så er det, nu hittar jeg vel mer på familjena, men det er grunnleggjande. Ta du leser om
hyra, elstar og degnar, ta kommer han bort inn til familierna. Hvordan bøttene er, hvordan konan er, hvordan familjen ser ut. Kvoi? Til familjen er grundønden. Hon er byggeønden. Utan rattbygdar, sterskar, kristnar familjer, så dør kristendommen ut at han er åkt atterlig. Og til det som Satan vil, og til det som han er vel og fer ved å gjøre. Og til at du sørst til og det at du sørst tingene kopp og av, du vorst. Det er et tegn om det at samfunnet er så signet materialistisk, og vi falt ikke heldur det. Nå kommer vi opp, de vet ikke til halda til at det kører bare opp at hver færre vet, altså. Det blir bare bedre og bedre. De vet ikke til at nå tar jeg ditt koppa, tog som er grunnleggende til koppa til og altså, så knapt så er ikke fast under det kommer, og så kommer vinter, og så misser alt sin form, og alt fyrir koppa og til fyrir størstande nyer. Alle Vestrøymen kommer at marla sundur, og ikke kommer henga saman. Så mykje var det. Og studerer du søvna, hikker du etter greska røygen og romverja røygen, hvordan det er, du var byrja i fast og sånn, så heide øyna tøy, ta kort opp etter, men så byrja det at jeg ble hastør, og ikke var rengt og ratt, og sodomi kom inn, du var, alt etisk ble kors for bor, koner vid konen saman, og menn vid mannen, det var bare ble en epidemi, det ble bare utbrøtt. Så tjekk en tøy, så koppa jeg det, og så var det ferdig. Og ramverska rujt ble så enda alloppe. Var det ikke 8 mannene som lå på her, i halde det. Det var omkring germanskar atter som røste seg opp og bare plundra av Rom og vunnet det. Og Rom har anga styrkja stand og møte. Det er det som kommer henta vi i Vestrøymen. Arabarne kommer le på, og vi kommer anga styrkja til hva. Jeg standa dem i møte. Tar eta kun opp nå innanfra. Kvoi, tar heva sterskare familie og ønder enn vi heva. Her er ordentlig størst, konan undergiven og alt det her, og familjen, og til øya negvbøten. Og en tursk familie øya ganske holdt anna baten, så kommer arabiska familier inn, til øya tjeibøten. Så gengal trus jo så er det en størst fløytall, og så er vel, det er demokratisk vel, og så er det 8 ut av 20 stjøtner og arabarer. Ja, så er det vesterlendingar, utlendingar i sin egna landet. Om halv trus år. 3 til halv trus år. Kan du bare si at du kun. Så er det Kolossebrevet 3, fra 18 til 21. Her tåser han om familiene. Og jeg sier til at han etablerer myndeløyga først, til gjør han også i Kolossebrevene. Ekta konur, Kolossebrevet 3, 18 til 21. Ekta konur, undergjevet til kun sjálvar for til ekta og ekta mannen, som til høstjelitt og i herranen. Så sier han, ekta menn, elsker ekta konur tykkara, og ver ikkje borskir i møtetøymon. Så kommer han til bøtnene. Bøtene loje for eldre tykkara og i ødlom tinkon, til at dette er vel toknande i fri herranen. Fedrar edge ikkje tykkara bøten til fyrstnis, at ikkje tei vere møtfatlen.
Som vi sier, börjar vi, han etablerar myndlöka fyrst, han kommer til kona, to kona, ver undergiven tøyn mann. En kona som ikke er undergiven som mann, hun er ikke høylav. Hun er en heks. En ljaut heks. En djevelfyllt heks. Og en kona som enda ryser opp og vil være eldste og lærere og pastorer. Og djevelfyllt, satans impregnera, lorst enda, satans heks. Fyrra Petur troi fra 8. Hette Petur, hette ikke Paulus. Det snakker, hette Paulus. Paulus. Hette Petur. Og hette Guds ord. Og Paulus har skrifter er også Guds ord. Og det som Paulus skriver, det er ikke fremmynt for Guds ord. Nå du fører det at han sier, loven sier dette også. Og loven sier det. Det vil si at det stender i lovene, men det kommer ut ur Herrens munne. Han sier det ved Evo. At han skulle stjøtna iver henne. Stjøtna iver. Råa iver. Fyrra Petur troi fra 8. Lukka lois til ekta konur, veri og undergivne fyrirtekar egnu ekta mannen. Det samme. Veri undergivne, veri undergivnar. At nekri luji ikkje årenon, tøyr òsne med a vera, med a 8 åre vera vunner vi etferine til ekta konen. Medan tar skoa tekara kursku etfer, samkopla vi 8. Kvars prujing let han øyvera, han da utvarstes prujing av at flatta hare og være i godle, eller av uileting og skarsta klæje. Men let han være hin dulde med vår hjertans, og i tog som ikkje forgangeligt, enn ta prujingen av øynun eimjukun og stidlun anda, ta innara menneska, at det er rætt inför gode. Som og aksjon gods av miklun vire. Sars du? Det stender på en av den her. Det er i aksjon gods av miklun vire. Så sier han, tøy etter hesun hattarleie og hinne gamle tøy, hinner høylav og kvinnor òsne, som lito av god, pruttu seg sjálvar, verandi og i undergivne i fyrir sunn ekta månen. Enn ta som Sara ludde til aktaje. Abraham, kallandi han Herra, kvars døtur til dero, så langt som til gjerra vel, og ikkje rattar fyrir nekrare raslo. Hatta øynasta firemynd til kristnar kvinnor ur Gamla testamentet som stender i Nya testamentet. Paulus og Petur og apostlaner tek ikkje Deborah fram fyrir kristne kvinnorna. Veri tid allar som Deborah. Tid øynasta som kjeltan gjer, tid øynasta som heimamisjonen gjer, tid øynasta som samtøyen, tid øynasta som tøyaranden gjer. Du at samkommande det ikkje fotla av Guds anda, hon fotla av tøyarandan, særlig andan køstaskittna kjeldan i skalabotne. Stinkande til for suttla, køstaskitten kjelda, som ikkje drekje ein dråpa fra. Drekje alt mot vatten og Guds åre, takk fyrir. Ja, innar høylav og kvinnor som lito av god ter pruttu seg vi en eimjukun og stidlun anda. Eimjukun og stidlun. Og leser du det i konteksten, så hever Sara òsne vi undergiven til det som stender. Jeg byrja vi. Vi i undergivne fyrir tekker ekne ekta mannen. Og så tekker han Sara fram. Og leser du Sara, så var hun gaukona. Det var ikke spurningur hva var hatt i hushalten til Sara og Abraham. Det var Abraham. Og leser du det som skriften og så som Guds munner
och som Paulus och alltså du vet alla ständigt i skriften det har omtala så det ångan tog Sara och Abraham. Nu till Abraham och Sara. Abraham och så till mävren först och så konan. Och så halda män och det till att vara fitt och rätt att hvis det halda guldbrydlopp eller silverbrydlopp eller ett eller annat så det konan först och han. Och så ser man över i allan husen i Färjön vart vi söker kvann postkassa så ständer konan navnet först och så mävren. Så halda han ser vara fittan och kors kona fram om sig. Det står skojbuttor. Fullständiga blåstor. Det är aldrig vunnit på görst. Men kona ska göra så väl och känna så plås. Eller ska de gå kona öva. Och det är slett inte fitt att sätta kona fram om. Det är skojtbort. Det ska de minnast allt ut liv. Det är avbibelst. Flöjtande avbibelst. En tog som Sara lydde Abraham, hon akta i han. Kallande han Herra. Kvars døtur til dero, så langt som til gjøre vel, og ikke rattar for nekra rasslo. Tid kristne kvinner hvis de vilja være høyleier og luftsførslo, altså. Sjåvand det halkar vi trykva Jesu fullgjørda versk til ikke det. Men vill att det här var en höjliga lustförslo, höjliga medfär, vill att det vara halkajar, vill att det halkast. Så skulle det vara som Abraham, som Sara var. Och kalla tyckara man för det herra och tyckara hjärsta. Det vill säga, rockna han och i verulöjkanen som tyckara hödd, som till djeva tycken under och akta. Så var frier i heimen. Så var frier i heimen. Och du ska nog få en gåan man och en mäver som upplever det att han har en oalmyntliga fitta undergivna kono. Det sissar han har någon grund till att vara överta. Men en kono folk asen och häx som lyser upp med sådana man kvar löto. Hon färd ett bröland i ölöje. Och det är hon själv be om. Det vi själv be om. Så att hatt alltså det. Och jag har ju morgonat här. Men hatt det var så oskojdigt till det här. Och hatt det här kvar som morgonat minne. Ska du bara ta och smörja in utan att ljuta grån? Gör så väl. Det är ett tänka trätt. Att men som talar så som jag gör här och lära hetta. Vid vera hilner att vara under. Av heimen i ötlen förrum och av en stor part av falskene innanför møyne i høyden øysene. Det var det av. Men vi som tåla profetarøyndene, vi elsker Herren av sånnen. Vi av sånnen andliger. Vi standa at det pregg vi her, vi kjenner at det boi ikke Herren. Vi kjenner Guds ord så mye vel, og du sier, ja, at det ta bibelska. Vi prøvst anka bibelleksikon at bruka til å bortforklare Guds ord i høver. Vi skal ikke om bibellexikoner. Jeg har akkurat nu bestilt meg en bibel fra Church Bible Publishers. Akkurat finnes jeg den nå. Det er sånn King James, og det er en gammel prenting fra 1920, Cambridge og alt. Men hun hever at her midt i middelen tekstkolonnene her er det tilvisninger og sånne ting. Og bøyna veien man får lese til, så er det alternative lesehatter. Det er ikke bøynløse forklaringer, men det er alt at det kan tøya så. Hva er det jeg bruker for å vite det til? Og det styrker meg slett ikke. Det som styrker, og det som er det øyneste gaua og ratta, til at her var øyne
en bibel som bara hever Guds år. Guds år. Ikke en, heter en Cambridge øysene. Som ikke hever en notat, eller forklaring, eller neka. Bøyna veien til for å lese, så er det avskild, altså, ikke skil, og faktisk feil. Og så at jeg var bøyna veien, ikke kjærlig glad for henne. Ok, hon ligger så her, kanskje kører på en hittel, men det var ikke en som jeg for å bruke. Tog at det hosbjegende. Det eneste rette til at du ui åren, at du hoppar fra øynen åren til et annet år ui åren. Hatta stikje. Du sier ta jeg leser, ta jeg gir innslø. Her som ferdig ui året, så har vi alltid troi. Alltid troi som samarbeid, eller tvei, alle helst troi. Og som oftast akkur det gamla testamentet i øysene. Det det øyneste retta. Og tar du doet det, og har sett det at det retta, så du ikke bruk for nekrar bøk, angar bøk utanfor i Bibelna, og Guds ord skjalt. Så at vi vil kalla hætarar, ja. Og vi vil kalla menn, vi vil kalla fire menn som heta konefolk. Men det gjør vi til å skilja, jeg sier det bare akkurat som det at jeg heter ikke konefolk, jeg har vært gifter, og jeg heter ikke mine koner ta, og jeg elsker mine koner, jeg vil faktisk si at jeg elsker ikke her negmåren til å elske meg. Hvordan nek mer? Mer enn dobbelt som nek. Det tatt jeg bare sjøen for søgn. At det var rundt der, så jeg elsker det, nek herren så at det var rundt der, det var lengst kjenne, jeg faktisk inntil der finnes en annan. Vær mot hjertet blett og åpen for tøymon. Ta det så færre når det finnes en annan, så det faktisk deier. Det som om det slett skjer til. Det som om for meg som jeg omgang kjent der. Der sier jeg meg ikke. Så til anna kvørst, ikke anna kvørst god i øysene? Det det. Anna kvørst du ui nøye til hånden, du utanfor, så det fullkomlig utanfor. Vreka du hans ord av røynerbaden, du samla der røyen i fire, og møte degen av røye. Og det ditt egna valg. Så at sånn det bare. Tingen være skilt et. Tingen må være skilt et. Ta må deg. Ja. Nei, jeg vil ikke fære for nek inn mot personlige alt det der. Det kommer ikke sætjene vi. Men jeg sier, det som vi snakker om, det var, ja, vi vil hata her. Og vi vil hildene være sluttet som hata, hate speech, hatar. Paulus vil hata kon, nei, Paulus vil ikke hata konefolk. Han vil ikke hata konefolk, han vil bare elska god møyr. Han forstår at det her. God over iver honom. Og Peter på samme måte, og legg mest til at Peter var gifter. Det stender om at Jesus grødde verme over Peter, så Peter hei kone. Men han lærte det samme som Peter. Hva hei Peter hatt fra? Fra Gamla testamentet. Hatt bibelsk læra. Og læreren til Paulus, hon ikke bare
han ikke bare funnet på henne. Nei, hon fyr i Gamla testamentet og skiler til rett, og så kommer hun fram. Det bytter av Guds år. Du har de lese Johanne profetaner, og bøyer til okkon apostlen. Profetaner, apostlaner. Her tver soler som standa. Gamla testamentet og Nudja. Og til jant og i myndeløyga. Jeg minner dykon også. Han sier her, la meg lese det. Peter, hva er du? Søytna Peter tror 2, at det med være minnoer årene som var tala i avur, av innen høyla av profeten, og bøye til okkon, apostlen herrans og frelsarans. Han mynte der også, det som løs hans er brev, det som skriver stendet til profeten, og det som vid apostlar herrans og frelsarans har bei tale og skriva. Det ganger hånd til hånd, det Guds år. Guds år. Du måste studera Guds år. Ta jeg var nyfrelst 15 år. Jeg har en mynd som en viner som tog av mer. Her som ligger i sønnsjene og leser Bibelen. Og jeg minnes hva det leser. Jeg leser årtøkene. Og jeg leser i Bibelen, altså. Som 15 år, jeg leser Bibelen hver dag. Og en kapittel 2. Og stryker jeg under og rundt jeg minnast og lærer meg. Jeg skulle då av Bibelen. Det er jeg i meg bøyna veien. Sjølvande skulle jeg til. Guds år. Har du lyst i jøkken Bibelen at du som kallar det kristna? Jeg vet til nek som omgang har vi jøkken Bibelen enn alla som er. Nå ytla Nødja testamentet. Altså, det for gale. Og tid som halde til å være godt at når jeg ber meg undan, bærs til undan. Skamma de av som bærs til undan. Når anker annar kan. Jeg vil ikke. Og så det bare, altså, det ikke folk? Hva alt folk ikke? Nei. Det bare trekt seg til kvursutholden. Angen, alle har bare trekt seg. Hva alle mennene der? Altså, jeg kan komme i tankar om 28 menn. Hva det der? De skulle sitte her som eldster. Og tar det bare vekk. Hva det for nækka? Hvis du spørst meg, så folk ikke forganta. Det forganta, og det innvafstra, det bonde og i kvarjon, og feministisk gaten som bare ferdig ut om alt land. Det i hoven, det i tjonabanden, det i arbeidsplassen, det i samfunnet atlun, og feministisk satans gaten. Jeg suttje tvørste jøkenda, jeg skjer tvørste jøkenda, vi går såre. Jeg var ikke så tenksjon i øya vera. Og det har vi så grundiga undervurst her og jeg som trimen innsløven her. Hef du sjukt etter nummer 8 og 2, takk så tog til å gjøre det. Vi jo ikke av tøymon som hevast undan. Hebrea brev 20 fra 35. Kast ikke borstur tessvegna trestikkara, som hever mykje lønar endurgjald. Til at tikkun tørver og uttalene, fyrir
Efter at tid var gjørst vilja gods, tid måtte møttidje fyrjåttanina. Ty at enn og en lytel stund, og han som skal komme, vil komme, og vil ikke drala. Nu hin rattvise skal liva vid trygg, men om nekar mevor hevest undan, trekkje seg, nei, hatt han ikke for meg. Jeg vil heldre til her, og et landa, akkurat anna, ikke det som kostar, ikke det som du vorst, du hevest undan. Det kan ikke være rett at bare alle mennene trekkje seg med sjønshusen. Det kan ikke være rett. Tid for gandair. Jeg sier tid for gandair. Tid av givet ikon under en feministisk devel. Røyse det kon! Batteri fyrir bara njutsamar. Men om nekar mevor hevast undan, så sier Herren, mun sval skal ikkje hava tokk i hånden. Mun sval skal hava ongan tokk i hånden. Hvis du trekker det undan, hevst undan, så hever Herren ongan tokk i der. Vil du være en slukker som Herren ongan tokk i, vil du? Det vil jeg ikke. Så stendur, men vider ikkje av tøymon som hevast undan til undergangs, men av tøymon som tryggva til frelsing salarinnar. Trygg, og gakku trygg, gjør så vel. Ja. Jeg atler ikke om det gjevast. Men så sitter jeg her, så har vi ankra lytla tankar etter rett. Ta man hokser om at her et versligt modell, eller Guds års modell. Jeg har hørt folk innenfor, det var altså innenfor KFM i Klaksvik. Okkur konefolk her, eller faktisk 2 konefolk, og lærd innenfor psykologi og alt det her, og det øyneste det sa, øyneste det snakka i, det var okkurt versligt freudist psykologimodell. Det varst at du annakort varst du narsissist, eller varst du et eller annet, eller det var akkurat, det var altså skuidbort, du varst. Og til det øyneste som negv mennesker skilja, eller hugsa etter, og tog det, varst det som Guds modell, og det som Guds, det at fylgja Guds åre, det avheft av allon freudiskon skuidbort og modellen. Det ikke hvert annet gjør, det kan ikke forklare hvert annet. Du kan ikke forklare en mann som motiveret av Bibelen og av Guds trygg og av Guds øtta ut fra ankron psykologiske modeller. Det kan du ikke. Tui har jeg slett ikke skått om å være grøyne av omkring psykologi, du vet, hva det som nå motiverer han, altså, det storhetsvanvidd, det makt, eller det, hva det? Du tar falskene skilje ikke til. Altså, det bør ikke, som det stender i salmen, at god ikke uttale tanken. God ikke uttale tanken. Det du ikke skilja til at mennesker iverhøver kan kjenne god og øttast god og kjenne hans år og bare vilja vårt kvart jeg vil akta Guds år. Det er motivet du at det skal skilja. Og grunnen til at det sier til for å understryke til at disse modellene kunne ikke blandast. Det som å blanda olje og vatten. Det kan ikke blandast. Det fra hver sin rydje. Vi kunne ikke implementere løslo teknikker og grøyningar teknikker og alt det her fra heimen.
inn i møgnihøydna. Vi fremmer ikke Guds rujtje på den måten. Og sjalt onkur kan hava gjørst det, og til søgnelatande møgnihøyden blauma, så den ikke av sånn blauma. Det surdodg til det lov inn. Hvis det som her ikke fast og solidt og bygd av Guds år, så det ikke bygd vid fastum støynen, som kommer at halda skjeggvaner kommer brauta og vindane kommer at blasa. Som Jesus tog seg en som bygde sitt hus av kletten og en annan som bygde sitt hus av sanden. Bygja det Guds menighet etter versligen, modellen og promisson, så bygja det slett Guds menighet. Og det kommer helt ikke standa. Det bygja sant. Og Gud kommer å døme deg. Tid som gjør det, Gud kommer å døme deg for det. Paulus tog seg seg sjálvan som en vysan byggmostara, vysan husasmi, han lagt grunnvötlen, men Jesus var hotnastøynren. Og så sier han, let øynkvann mann gjeva gatur etter, kvos han byggjer. 4 Korint 3. Sars du, jeg tås om onker ting, og jeg vet hva det standa. Hvordan vet det her? Guds år mot liv. Mot liv Guds år. Jeg kan ikke si at arvesen enn det. 4 Korint 3 fra Nudjo. Til jeg vet du arbeider saman vi gode, tid du Guds ekorlente, tid du Guds bygningur. Samsværande vi tar nøye Guds, sagt man bruker året nøye, karis, grace, som given, til å si nøye ikke miskunn, nøye kraft og kraft til gjerning. Men oi nøye bor østene miskunn, du fart ikke nøye utan du fart miskunn først, så det hong saman. Samsværande vi tar nøye Guds som given, som en voisur bytjemostare, har jeg lagt grunnvøtlen, og en annar bygger herå. Men let kvønn mann gjeva gatur etter kvossu han bygger herpå. Det gjør jeg. Jeg gjeva gatur etter kvossu jeg bygger av grunnvøtlen. Jeg vet at grunnvøtlen Guds år. Så sier han her 3, vers 11, til at annan grunnvøtl kan onge med å leggja, enn ui lagtur som Jesus Kristus. Nå nekkar mevur byggje upp på henda grunnvøtl, gull, silver, dyrabæra støynar, trehøgj, holm, så du hatt så versligt. Byggja dit da GLS, Willow Creek, Pava Lord Francis, Folka kyrkjuna, eller samkomuna, eller ein mann, eller ikke kvettet nevna. Sars du, han nevner en ta gull, til å si at det kan være det besta ur heimen, det aller besta. Og til synlatande det perfekt, det må være fra gode, men hvis det ikke hvis desse råd ikke kommet ur Guds åre sjálvun, så det ikke av Guds anta. Hvis det ikke bibelsk læra, hvis det Bibelen sjálv talar imot det, så kan det være så indeslitt og tilsynlatande godt, men teker møgnjøyden da inn, så den ikke surdodg inn. Surdodg. Og det bara fullt i luft, ingen substanser. Og det var ingen sikning ut i.
Tid som gjør at her tid blinda av Satan. Sier det kunne akkurat som det lett som ikke hva det halt om, det kunne alle heta meg. Men jeg hette ikke tikkum vi at sier det kunne sannløykan. Nå jeg elsker god, og kvantan som lustar. Nu om nekra mever bytje på henda grunnvall, gull, silver, dyra støynar, tre, hodj, holm, til lakkar, men til byrja vi til høa, men til lakkar. Det er det som hender. At det lakkar, det blir bare verre. God, du givet der det retta langt nu. Jesus Kristus. Og det som Paulus har lagt. Det er det som jeg har lært stykken i sin trimmen innsløvene her. Guds løyere minster. Så sier han, ta skal verset så hver mann være gjort eisunt, til at dæveren skal klarlegge det. Dæveren, det kommer en dæver som skal klarlegge, legge alt klart, åpenbære det. Ja, til at han skal være åpenbære over vi elde, og elderen skal røyna verset så hver mann, av hver slæge til Elderen skal røyna verset så hver mann, så hver mann av hver slæge. Her kan man säga, av til rattast lænen, eller av til forkjærstast lænen. Hva er det tid for en møgnhøyt? Hva er det tid for en møgnhøyt? Hva er det GLS for et fenomen? Hva er det kom fra? Hvor gang det hånd til hånd ved heimen? Hvor kommer det fram som noe som heimen ikke skal få ilt av det aller fjerneste? Men hvor skal det spennast sammen vid møgnhøyden og få alt? Og hvor er det global? Hatt en politisk agenda. Willow Creek. Og hatt det nekka det samme som fjørte det ved møgning til brasi her. Tjåsen her den her mannen her navnet tjån og glepper meg på nu, men til vita hvor det er. Alt dette skrampelig her. At det er versligt bras. Versligt bras. Og hikker du på seg mennene, så er det politisk tar og i sånn heimsnevnden, og tar spela åt, tar pastorer her, og tar spela øyne komedie her, men så spela der et annet, så er det i politisk aktivista nevnden her, og I behøver ikke rundt mjøle på seg, slett ikke. Ja. Han vittløyeren øyder Rick Warren, som kjeltan for høtt iver hela etter. Så og i Nutja testamentet, og i 4 Korintroi, stendur skriva i Guds åre, at Paulus leie grunnvallen, og han var en voisur byggjemåstare. Og han byggde til djeva gater etter kvosset to byggjer av grunnvallen. Ja. Og grunnvallen er ikke bare Jesus. Det var bare det Jesus. Jesus har givet her en sottmala. Og testamentet, Nutja testamentet. Her han brukte Paulus å skriva tvær triingar alltid, men så sutja vi til at det som Paulus skriver, det strøyer ikke med det som hinner apostlene lærte. Peter lærte det samme. Da vi nu snakka om løyermodell, hver og kan være og i løslo. Det er ikke det som det som hever klar på om å være undergivet. Til at mæveren henne hødd,
Du sitter ikke henne løya. Det er bibelsk. Bibelsk. Det er det. Ja. Så at mine råd til øynekvann til at bygge etter så som skriva stendur. Øysen her som Jesus brukar at ha luknelse her om en voisan mann som bygde sitt år av kletten. Hva kletteren? Hva snurr til luknelse seg om? Jo, han som bygde av kletten, han bygde av året. Det er han som gjør årene gater og gjør etter årene. Og han som så ikke gjør det, han bygger av sanden. Skiljer det ikke det? Er det ikke grønt nok? Særst du pjør slett ikke fer ut Guds år, øyne til øyneste fer. Du pjør ikke en studiebibel av nørkensleie. Du skal bare hava Guds røyne år. King James, ensko og føresko. Det er det som jeg har. Ja. Og til heldur. Boja mer. Det var sånn Matteus 6. Fra 24. Tessvegna hver som helst i høyrer hesar framsagner moinar og gjer her. Høyrer framsagner, these sayings of mine. Saying, det framsagner, utsagner. Og gjer her. Jeg vil lukne han ved en voisan mann, du hørte Paulus si han var en voisur byggemøster. En voisur byggemøster som har lagt grunnvødlen under kvarjon, under kyrkju Jesu Kristus. Så vil hun bygd, og så skal hun støyrast. Og jeg synes jeg med vår skriver til Timotheus og til Filippus og til Titus her. Hver og kan innsettes som lærere, biskoper og eldste. De tror tingene her. Og du sørst. Det skulle være menn, høyleir menn. Og det kan ikke være koner. Du tar skulle være øyne koner menn. Og det stendte øyne treiter om hvordan tørre koner skulle være. Ikke tørre mætje. Tørre koner. Og så lærte jeg det ikke ut av. Tid er ikke voice. Tid er ikke av tøymon som bytja til gara hus og kletten. Det er det ikke. Tid er misjonshusen, tid er skuiput. Tid er misjonshusen ut i Tofton, tid er skuiput. Og andalig. For heksa av Satan. Tessvegna hver som helst i høyre hesa framsagnar munar og gjert her. Jeg vil lukne han ved en voisan mann som bygde hus sutt og på en klett. Han kletteren er Guds år. Du kan si at han kletteren er Jesus. Men Jesus er bare, du vet, det er ikke bare Jesus som har et år, og akkurat utopisk, akkurat som flyr opp i luftene. Nei, det er utøkelig. Han bor i år, han har givet her sitt år. Og han sier at han som bytjer av mine år, han er viser. Så er du en lærersvåner til honom. Så elskar du han. Så er du sannur, så har du Guds anda. Og lærer du til, så er du en Guds profeter. Og regnet styrsteg, og flaunar kom, og vindaner blåsto, og bardu i møte til huset, og ta fell ikkje. Tog at det var grunda oppå en klett. Og kvørt han i høyre hesar framsagner munar, og gjer det her ikkje,
skal være luknar vi en favitskutan mann. Jeg sier til det skuitbutt. Det stender her til det favitskut. Ja, det er ikke Guds ord som sier til det skuit. Det kan du køre på meg. Sjur sier vi det skuitbutt. Ja. Hvor sier han til? Du Guds ord sier til det favitskut. Så det er bare en føreskur greffelig mat jeg sier at her på. En mat som du aldri glemmer, og som du får ilt av, og det skal du få. Du skal få ilt av snir. Vi tar i atlan at du taumåtte. At du taumåtte. Last. Det var akkurat som vi tar om hindagen, om at Paulus skriver til var det Timotheus at tar som ikke er sunner i trunne, tar skal du harsta kvassliga. For at må øttast. Harsta tar kvassliga. For at må øttast, og for at gjøre rett. Det det samme, motiv det samme. Luknar vi en favitskutan mann som bygde huset på sanden, og regnet størsteg og flaunar kom, og vindaner blåsto, og bardo i møte til huset, og ta fell, og mykje var falli av tog. Og til bare ta Jesus ei enda hessa framsagner at folk var offer iver godslære og hansara. Det som har lært til disse dagene her, det er godslæra bibeljonar, og det er godslæra Krists, det er godslæra Guds, det er godslæra Paulusar, det er godslæra bibeljonar, og det er min godslæra. Kunne kalla meg byttan, hætursfotlan, hastauran, whatever, Adam. Du han lærte deg som øyn og hever myndelaika, og ikke som mine skriftlærte. Jeg har også myndelaika. Hette må myndelaika. Jeg har Guds myndelaika. Du hette må myndelaika. Fire til han. Taler rett. Og vil jeg det ikke gjøre det som måtte skammast av. Må Gud flanja det kunne av. Må Gud slå det kunne. Og sommer er det kunne man bare slå det kunne kaldt der. Tid som er primus motorer og at vittløya Guds folk og få Guds folk ut i frafall og ikke bytja langer av Guds klett og vittløya Guds folk ut i verslige modeller. Må Gud gjøre det en omvending og vil ikke vende om, må Gud så slå det kan kaldt der. Det er av Satan. Kjør så vel.